Interaksjonsdesign handler veldig masse om user experience og user interface, og handler om hvordan folk interagerer med nettside, apper eller ny teknologi da. Man lærer om å designe nye teknologier for mediebransjen, men også så lærer man jo metoder og fremgangsmåter for å designe ny teknologi. Nå holder vi på å samle inn data og intervjue folk. Vi skal bruke eye-tracking og observere folk. Og etter hvert så skal vi da lage en prototype for hvordan vi kan hjelpe å lage en bedre strømmetjeneste i VR. Det er ganske fremtidsrettet, og det er mange bedrifter som trenger UX-designere og UI-designere. Det er mange som trenger oss.